Hei, da skal jeg vise hvordan man lager en animasjonsfilm i Windows Movie Maker. Det første vi må gjøre, det at vi må ta bilder. Da trenger vi hjelp til å ta bilder. Jeg skal vise tre forskjellige måter som vi kan ta bilder på. Det ene for eksempel å laste ned et program som Monkey Jam. Monkey Jam, det et program til å ta bilder med til animasjonsfilm. En annen løsning. Det for dere som har innebygd webkamera. Her ser dere for eksempel at jeg har et innebygd webkamera på min HP-PC. Her borte kan jeg velge oppløsning. Det litt viktig å ha litt lav oppløsning. Ikke noe mer enn 640x480 piksler på bildet, for da blir det veldig stort og tar plutselig veldig, veldig mye plass. Så jeg skal ta bildet, så trykker jeg på kamera her nede for å ta bildet, og så trykker jeg på save. Og så fortløpende navngir jeg disse her 1, 2, 3, 4 og så videre. Det selvfølgelig lurt, og så lager de dette her i en egen mappe med bilder. Og den tredje måten vi kan gjøre, det rett og slett at vi bruker et digitalt fotoapparat. Da velger vi en lav oppløsning. Vi velger en oppløsning på 640x480 piksler eller VGA-oppløsning. Her duger de billigste av de billige videokameraene, fordi at du får som regel en 6-8 megapiksel på de fleste kameraene, og vi trenger i utgangspunktet ikke mer enn 1 megapiksel for de bildene vi skal ta her nå. Da jeg juksa litt, jeg har vært ute i gangen på utsida av kontoret mitt, og så har jeg tatt en del bilder som med dette digitalkamera, og det skal jeg nå importere inn i Windows Movie Maker. Alright. Da jeg inne i Windows Movie Maker, jeg går på bilder. Jeg finner fram da den katalogen der jeg har tatt disse bildene og overført dem til PC-en min. Jeg velger Ctrl A, eller høyreklikk og merk alt. Det gjør samme nøtta. Jeg skal merke alle bildene mine. Så trykker jeg på importere. Da har jeg fått inn alle bildene. Jeg tror det 33 bilder som nå ligger inne her, der jeg har flyttet meg litt fra bilde til bilde. Det som viktig, det at kameraet mitt har stått på en stativ, og så har det hatt utløserhastighet på 2 sekunder. Det vil si når jeg fikk hjelp til å ta bildet, så ble det trykket på bildet, fjernet hendene så det ikke blir noe bevegelse, og så tar den bildet. Det kan være lurt også å teipe fast stativet i bakken slik at det ikke får noe bevegelse på det. Her mine 33 bilder. Egentlig hele den store hemmeligheten, det at vi går opp her på verktøy på toppen, går ned, velger alternativer, klikker på alternativer. Så står den vanligvis inne i skillekortet generelt. Vi går på avansert. Og der står det bildevarighet, og den står som standard til 5 sekunder. Hvis jeg kjører den helt i bånd nå, så kommer den til 1,125 sekunder. Og det den hastigheten jeg skal bruke. Du kan jo prøve deg litt fram på overgangshastighet her, på å kjøre den også litt lavere, men jeg velger nå å la den stå også på 1,25 sekunder på overgangen. Her kan man velge, hvis man vil ha widescreen på filmen sin, jeg velger 4:3 standardformat, og så trykker jeg OK. Da merker jeg alle bildene inni her. Først så klikker jeg på ett av de, så trykker jeg på Ctrl A for å merke alt. Så ser du at jeg har en tidslinje her nede. Hvis ikke du har tidslinjen nede hos deg, så går du her som på dreiebok, og så trykker du på tidslinje. Så har du tidslinje akkurat som jeg har. Så tar du bildene dine, og så drar du de ned, og så slipper du de nede på linje her nede. Nå kan man nesten ikke se hva det for noe. Jeg kan eventuelt zoome meg litt inn og trykke på den plussen her. For da ser vi enkeltbildene stå bortover i varighet her. Og hele filmen min kommer til å vare bittelitt over 4 sekunder, for her ser jeg sekundene på toppen. Ok, da egentlig filmen ferdig. Vi kan trykke på play for å se. Og det var filmen. Da det bare til slutt å lagre filmen på vanlig måte. Trykke på fil. Publisere film. Merk deg at det skal ikke trykkes på lagre. Så velger jeg neste, der han står på denne datamaskin. Jeg kaller den Anim 1, kaller jeg den. Og så trykker jeg på neste, da legger den seg automatisk i mine videoer. Hvis ikke, så kan man bla gjennom og velge et annet sted. Trykker neste. Beste kvalitet for avspilling på datamaskin, det grejt. Og jeg trykker på publisere.
Da går det litt tid, avhengig av hvor rask PC du har, og så renderes filmen automatisk. Når den grønne streken er ferdig, så får vi beskjed om at vi kan få lov til å se på den i det vi trykker på fullføre, og da gjør vi det og ser den en gang til. Og der var filmen. Håper dette her var så enkelt at også du har lyst til å prøve dette her. Lykke til!